Etter å ha sett det raset, så blir det sånn at okay, kan du sykle med musikk på ørene, eller skal jeg ta dem av for å høre, wow, for å høre om det kommer et nytt ras. Wow, der er det faktisk et nytt ras. Men jeg tenker det at ras, det er noe som pleier å komme når det har regnet mye. Nå har det vært tørt. Så er det som, men jeg skal ikke leke at jeg er geolog. Det er jeg ikke. Så det er litt småspennende dette her, men jeg er veldig glad i musikk, for å si det sånn. Jeg bare tenker, nei, det går fint. Men jøye meg.